Ja. Da er det blitt fredag og helg. Så har jeg fått lov av sjefen hjemme å fare inn til Samnangerfjorden i full fart etter jobb. Og skal hive ut i litt sniksnøre. Så skal jeg og guttungen trekke det opp i morgen tidlig. Så nå er det egentlig bare om å gjøre å få det ute og la det stå over natten. Og så blir det spennende å se i morgen hva som kommer på. Gleder meg til å ha guttungen med på det. Så nå har jeg hevet ut i ei, og vi har fire igjen. Jeg har hevet ut i ei sånn litt gammel sniksnøre matta. Jeg har to sånne. Nå når jeg har fått litt sansen for dette her, og så har jeg disse tre som jeg har fått fra Autosett da. Jeg tenker jo mer enn jeg har ute, jo større sjanse er det for å få fisk, selvfølgelig. Så er det jo ekstra gøy når guttungen skal være med da, og da er det om å gjøre å bare ha ute mest mulig, så han vært fornøyd, skulle jeg si. Forhåpentligvis. Så nå skal jeg rett og slett bare agne og hive ute her resten, og så skal vi trekke i morgen. Der var måsen på plass. Dette blir gøy. Dagen etterpå. Skal dere være med og trekke nå? Ja. Tror dere det blir fisk? Ja, hvis ikke så skal jeg hoppe ut i sjøen. Ja, det er faktisk helt greit. Fordi, eller ja. Men da må jeg til å vanne angre. Hvis ikke vi får fisk, da skjønner jeg ingenting. I øyet ditt. Hæ? Da må jeg til å vanne øyet og komme opp i sjøen. Da får han vann i øyet sitt, ja. Jeg vil se på Nemo. Ja, er vi klare til å kjøre da? Ja, jeg vil se på Nemo. Klar til å fiske? Ja, jeg vil se på Nemo. Yay! Jeg vil se på Nemo. Nemo? Ja. Ja, det er greit. Ha det bra. Ha det! Pappa, la meg trykke frigrøt sånn som du gjorde i dyrebarn. Du, den sneglen holdt på å angripe. Hvor er det vi skal her? Jeg kommer og henter deg etter skoletid. Ingen fare. Han er helt trygg sammen med meg. Jo da, det er han sikkert. Men det er mange i klassen, og han kan svømme seg bort hvis du ikke følger med. Jeg mener ikke at du ikke følger med, men det er jo... Har du min hånd? Nå er det sånn! Ja. Simon og Baba. Jeg vil bare den bæren. Vil du bare også? Ja. Morgan, ta en kassen. Thank you.
Ok, nå skal vi først se at det er gul matte med grønt tau. Ser du han? Jeg går! Ser du han du også? Ja. Måsen sitter og passer på han, visst. Da får vi ta den først, da. Yay! Jeg klarer det, pappa! Hæ? Jeg klarer det, pappa! Du klarer å ause båten. Ja. Da prøver vi den først. Fisk, Jule! Kom igjen! Vi har fisk! Ser du fisk? Ja! Ser du hva fisk det er da? Jeg kjenner at den napper. Nei. Nei, det er litt vanskelig å se til å begynne med. Jeg kan ikke ha den! Ser du noe fisk, Malin? Oi, vet du hva det er? Ja, en fjendre! Det er en skata. Hæ? En skata. Men vi har fått en fisk! Sånn som var på Nemo-filmen. Sånn som fløy med de andre. Han har nå rusket til alle kokene også. Simon, det var fisk! Se her, Malin. Yay! Ser du han har ansikt? Jeg liker ikke den hikken. Nei, den var litt løyen, sant? Se her. Han smiler og sånt til oss også. Var han litt løyen? Mm-mm. Man kan slippe han fri igjen. Nei. Det er ikke noe å ete på dette her. Vi kan jo ha han med selskap når vi får litt mer fisk. Ja, men vi kan ta vare på de fiskene vi kan ete, sant? Så kan han her få vokse seg litt større, for han var så liten også. Den var stor! Ha det bra, skatte! Ha det bra, skatte! Ha det! Ha det! Gå på han! Ha det! Bye bye! Her svømmer han! Ha det! Bra jobba! Nå må vi vente litt, vente litt. Det er en fisk der, ja. Altså, vent litt. Jeg har en fisk! Sånn, nå kan du. Jeg har en fisk, Malin! Jeg er så redd du skal treffe meg med den der kroken. Sånn, og så sveiver du rolig. Rolig. Så er jeg rolig nå. Sånn, ja. Rolig. Rolig. Altså, sånn at du ikke får kroken i meg. Rolig, rolig, rolig. Sånn. Men den har den! Vi har to! En kviting. Den kan vi ta. Ja, men du må ikke dra hele tiden, sant? Men nå må vi løfte den opp i sånn. Der. Og en. Og så. Vi må få ett! Ingenting på den. Der! Oi, brosma. Og så var det loddet. To fisker på denne. Den der! Pappa, brosmen kan vi ikke spise. Den kan vi spise. Her? Hva kan vi ete? Kviting, men... Så dumt jeg ikke hadde en brako med... Denne står jo feil vei.
Den må vi ordne neste gang. Det var litt tungvint nå. To fisker. Eller egentlig tre da, men en brosna, en kviting og en skata. Får vi se hva jeg ser på neste da. Da er det en gul matta igjen vi må se etter. Ok? Tror dere det er fisk på denne da? Ja, vi får se. Jeg vet ikke, vi får se. Det er alltid like spennende da. Ingenting på den. Jo, hei! Å, der er hai! Og jeg har to! En hai, Malin! Og en til! Se om den, der er en hai! Au, ikke hold den opp! Går det an å spise den? To haier. Går det an å spise den? Nei. Det er ikke noe å samle på. Er det noe mer? Der var Lodde. To haier. Kan ikke spise dem? Nei. Ok, kan du kjenne deg en liten? Ja. Ja. Måsene tror vi skal gi dem mat. Hæ? Måsene tror vi skal gi dem mat. Det må vi! Vi kan jo gi haiene til dem. Har du kule haier? Det var litt skimmel. Ja. Jeg har kloremakker til meg. Nå ble det surt her. Nå ble det surt utpå her. Det går fint. Da er det to brosme og en kviting vi sitter igjen med da. Som matfisk. Da var vi ferdig. Takk for turen, veldig god. Var det gøy å være med på tur? Ja. Takk for turen, det lille duren. Du må på turen. Du er trøtt, Malin? Ja. Si ha det. Du må være flink nå. Si ha det, Malin. Si ha det da. Ha det. Takk for turen! Thank you.
Hva du har ordnet til meg i dag? Tjuvfisking. Hva? Tjuvfisking. Du må ikke si det. Nei. Nei, det er vanlig fisking. Vanlig fisking? Ja. Nå skal vi se om det stemmer. En hårkjæring du har? En hårbrann. Hårbrann? Ja. Vi setter på det. Ja. Skjer det noe nå, sier jeg. Kommer seg. Den er ikke så galt, den har stått så lenge. Den er fin. Mange kilo da, den. Ja. Den har stått alt for lenge, den er slik. Fornøyd med den? Ja, men jeg skulle tatt fyr. Ja. Så da kom noe mer ned i det. Hysa. Oi, den var stor. Den døde jeg nå, vet du. Ja, fin hysa. Ja. Så vidt du hang på. Den er noe mange. Hold opp da. Du ser litt mer entusiastisk ut. Ja, entusiastisk. Det er ikke meg du skal ta billett av fisken. Ja, ja, men den var fin. Kom sol også. Ja. Kom sol også. Nå måtte vi ete den hit. Kom igjen nå. Jeg liker ikke livet. Aldri fått hysa så langt inn i fjorden før. Kokkebolle? Ja. Tatt den med inn da, så vi fikk sett. Jo, men han har vært lyst til å lete etter det lenge. Enda en. Litt mindre. Ja. Ja. Det er nok siste. Men det er for livet. Det var oppe. Ja. Fin den. Da ble det nok siste. Ja, da var det nok. Er du fornøyd? Hæ? Er du fornøyd? Ja. Det er bra. Inside me, leave me on my way. Oh Lord, live inside me, leave me on my way. Lead me home, lead me home. Oh Lord, in the darkness, leave me on my way. Oh Lord, in the darkness, leave me on my way. Lead me home. Lead me home.
open up your door. Oh Lord, heaven's waiting, open up your door. Lead me home, lead me home, lead me home.